Hallo alle sammen, god morgen. I dag er det mandag, og det er min første vinterferiedag. Jeg fikk jo ferie på fredag selvfølgelig, men det er, sånn, jeg vet ikke, det er mange som regner liksom ferien fra den mandagen, så det er vinterferie i hvert fall. I dag så jobber jeg ikke. Jeg jobber nesten hver eneste dag i ferien nå. Men jeg har vært syk en stund nå, ikke en stund, jeg har vært syk i sånn to dager nå. Og det er veldig, veldig deilig å ha fått litt sånn fri. Jeg har tid til å bli frisk. Jeg skal jobbe igjen i morgen, men da er jeg en dag på å bli frisk. I dag så skal jeg litt forskjellige ting faktisk, så jeg har liksom ikke tid til å slappe av egentlig. I går så kutta jeg meg. Jeg skulle åpne en julebrusflaske med en snusboks, og så liksom, så det gjør fryktelig vondt i dag, og det er ekkelt, og jeg ble dårlig, og æsj, ja. Jeg kan vise dere hva jeg har på meg i dag. Jeg har på meg en sånn der, det er ikke joggebukse, men det er litt mer sånn dressbukse-ish fra Only, tror jeg. Jeg tror blusen også er fra Only, eller Bermuda, eller ja, Zalando, et eller annet sånt. Det er bare en svart vanlig bluse. Klokke fra Marc Jacobs, armbånd fra Valentino, og så bare sånn smykkegreier fra Only det også. Det er en sånn, det skulle vært en tredje part her, men det er ødelagt. Det er ikke sånn veldig bra kvalitet, men jeg synes at smykke er veldig fint, så ja. Første gang jeg bestilte smykket her faktisk, så ble det ødelagt med en gang. Så da bestilte jeg det på nytt, for jeg tenkte, jeg synes det var veldig fint. Og det har jo blitt ødelagt, men jeg er innom CC, fordi jeg skal fikse solbrillene mine. Og så skal vi på visning, fordi vi har solgt huset og skal flytte. Og så vet jeg ikke etterpå. Så ja, vi får se hva som skjer. Ok, nå er vi klare til å dra. Jeg skal bare rygge ut av garasjen, fordi mamma er helt sinnssykt treig. Ok, men jo, vi skal på CS nå. Ja. Skal vi se, vi skal i hvert fall på CS. Men fitt i det da. Nå har jeg jo kjørt med fest. Nå er jeg hjemme igjen. Klokken er 7:50. Jeg kom akkurat inn. Jeg var hos kjæresten min, og så hentet jeg baggen min og litt sånn ting og tang som jeg hadde her, i tillegg til rosene som jeg fikk på valentinsdagen, så jeg satt de i en fin vase. Nå tenkte jeg å rydde litt og bare gå gjennom litt av tingene mine, fordi jeg har så mye ting, og vi skal flytte snart, og det er krise. Leiligheten vi så på var utrolig fin. Jeg håper virkelig at vi får flytte dit, for den var veldig, veldig fin, og selvfølgelig kommer det flytteburger da. Jeg skal vlogge da. Det er liksom det første interessante som skjer i livet mitt, egentlig. Nå har jeg spist, rydda litt i gang rommet, veldig, veldig minimalt med rydding. Og så sett på TV. Nå er det klokken 10:50, og jeg tenkte bare å hoppe i dusjen og fjerne sminken og litt sånn. Jeg får egentlig bare oppdatere dere senere i uka om hvordan det blir i forhold til den leiligheten og sånne ting. Men jeg er i hvert fall veldig positiv til den, og håper det funker. Jeg gjør ikke noe mer spennende i dag, tror jeg, så jeg tror vi heller kan snakkes senere i uken. Det er sånn det skjer noe mer spennende. I morgen skal jeg jobbe klokken 10, så jeg tviler jeg vlogger noe særlig for det. Hallo alle sammen, og god morgen. I dag er det onsdag, og jeg har fri. Jeg er syk, så jeg må for øvrig bare bli frisk, men jeg har litt ting jeg må gjøre. Altså, skoleting da. Ok, så før så var jeg veldig glad i å lage, eller eksperimentere på kjøkkenet. Og jeg er veldig glad i å bake og sånn. Ting jeg ikke er glad i er å lage middag. Så mamma skal være borte sånn 3 dager eller noe. Så hun har kjøpt inn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ferdige middager til meg. Så jeg overlever. Fordi hvis ikke, så hadde jeg faktisk ikke overlevd, fordi da spiser jeg ikke. Ok, men jeg tenker jeg kjører på med en av de minste. Da har vi enten lapskaus eller lasagne. Og den er skikkelig digg, står det. Så da regner jeg med at den er skikkelig digg. Men nei, lasagne er ikke helt frokost. Det er ikke lapskaus heller, for så vidt. Det er sånn, når jeg blir syk, så synes jeg så synd på meg selv. Jeg er veldig flink til å være syk, det har mamma alltid sagt. Jeg vet ikke om det er bare sånn for å oppmuntre, men jeg synes så synd på meg selv når jeg er syk. Når jeg spiste opp, og lapskausen var god, jeg vil gi den en 6 eller 7 av 10. Nei, 6 eller 5 av 10 da. Altså, i forhold til lapskaus å være, så er den en sånn 8'er.
Men i forhold til generell mat, så er den en femmer. Mamma skal på sånn kontraktsmøte på tirsdag, tror jeg det er, neste uke. Skrivende kontrakt og sånn, fordi jeg tror, altså, ja, jeg tror vi kjøper den leiligheten, ja. som jeg var og så på mandag. Så jeg må egentlig få begynt å pakke litt sånn, for jeg blir så stresset av at vi skal flytte, og jeg må selge ting og alt mulig. Jeg skal forresten selge studiolysene mine, så hvis dere har lyst på de, eller så skal jeg selge kameraet mitt også. Hvis dere har lyst på noe av det, så hit me up. Nå tenkte jeg å gå igjennom klærne mine, og bare se om det er noe som jeg kan kaste, eller gi bort, eller, altså ikke kaste. Når jeg sier kaste klær, som jeg har gjort veldig mange ganger tidligere, så mener jeg altså i den, ikke den søppeldunken, men den gi bort til, altså, den der grønne dunken, eller blå dunken, hvor du på en måte gir klær til de som trenger det. Nå tenkte jeg å lage cupcakes. Jeg kan linke til oppskriften jeg bruker under. Dette er verdens beste cupcakes. De er sinnssykt gode, og de tar ikke så veldig lang tid å lage heller, som er veldig deilig. Nå er cupcakesene ferdige. Jeg har tatt på frosting på dem. Jeg har sånne sprøyteposegreier som, med sånn tupp, som gjør at de blir veldig fine. Men de her skal det liksom ikke brukes til noe spesielt, og da orker jeg liksom ikke bruke ekstra tid på det. God morgen, i dag er det torsdag. Samme antrekk som i går. Kommer sikkert til å bli samme antrekk gjennom hele dagen, for jeg orker ikke. Herregud, jeg ser så livsløs ut. Jeg skjønner ikke at dere gidder å se på det her. Jeg synes ikke livet mitt er noe interessant selv en gang, liksom. Jeg har spist 5 cupcakes de siste 24 timene. Hver gang jeg legger ut en Sims-video, eller bare, jeg vet ikke, jeg får ofte spørsmål om forskjellige ting angående Sims, så jeg tenkte å lage en egen sånn video nå, så jeg skal bare ordne meg litt. Ja, jeg tror den kommer ut før den vloggen her, egentlig. Mest sannsynlig, fordi den er litt lettere å redigere, for det er veldig mer sånn bare go through tutorial. Kommer sikkert ikke til å redigere den særlig. Men ja, jeg tenkte i hvert fall bare å sminke meg litt først, så jeg ser ut som jeg har stått opp i dag, jeg også. Nå er jeg ferdig med både spille inn, redigere, og jeg har lastet opp videoen. Jeg mangler på en måte bare å redigere thumbnail og sånne ting, men den ligger privat på YouTube og er klar til å lastes opp. Så det er veldig, veldig deilig å bare bli ferdig med det, og det tok ikke lang tid i det hele tatt, så jeg skjønner ikke hvorfor jeg har drøyd å lage videoer så lenge. Litt krise når du ikke trenger å lese bruksanvisningen på ferdige produkter lenger. Du vet det liksom, ja, det skal stå i 3 minutter og 20 sekunder, og 3-6 hull i greia. I'm so hungry! Nå tenkte jeg liksom å være litt smart av å ta risen opp i gryta. Men det ble jo bare sør. Hallo alle sammen, i dag er det torsdag etter vinterferien, og jeg har ikke fått avsluttet denne vloggen her før nå. Så jeg tenker bare å komme inn om å avslutte den. Mamma signerte kontrakten på tirsdag, så vi har kjøpt ny leilighet, og selvfølgelig kommer det flyttevlogger. Vi flytter til påsken, så det er en måned til cirka. Men det kommer flyttevlogger, og det kommer til å komme flere ukesvlogger og sånne ting fremover. Jeg har litt sånn planer for hva jeg vil og sånn nå fremover, så det blir bra. Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Gjerne legge en kommentar, og så snakkes vi senere. Ha det!